Kari Veiteberg på telefon fra Oslo. Ja, det er jeg. Ja, tusen takk for at du setter av tid til oss. Takk selv. Har det gått fint med deg gjennom koronaperioder? Ja, det har jo vært både opp- og nedturer, kan du si. Altså det som jeg kanskje ikke helt tok høyde for, var at jeg blir ganske så sliten av å lede gjennom Teams og Zoom. Ja. Så det har vært ganske sånn tett i hauet. Så når jeg har fått nok turer og slikt innimellom, nok pust liksom, så har det gått, synes jeg det har gått fint altså. Ja, men allikevel sier du ja til en telefonprat med Skeivt kristent nettverk. Ja, det gjør jeg. Nå er vi jo ting, det er jo liksom fra veka til veka. Ja. Man ser at det, ja, disse dagene er det sol og litt lyseflater. Ja, la oss se frem til en fin sommer. Det satser vi på. Ja, nå er det nok mange av Skeivt kristent nettverk sine følgere som vet veldig godt hvem du er. Men ja, ikke alle vet hva en biskop er for noe. Nei, en vet forhåpentligvis godt hva en prest er. Ja. Og så er det mellomlederen heter prost. Mm. Og den øverste lederen i kirken heter biskop. Ja. Så det er en hyrde- og ledelsestilling som blir valgt, ja, til å lede kirker. Og i Norge så er landet delt opp i geografiske bispedømmer. Ja. Så jeg er da, har ledelse og oversyn og tilsyn i Oslo, Asker, Bærum, Feltprestkorpset og Døvekirker. Ja, så hvor mange kirker snakker vi om da? Oi, de har jeg ikke tal på. Vi er mange, og mye av det jeg driver på med, det heter Visitas, og da besøker jeg en menighet som gjerne har to kirker, eller en kirke. Ja. Og det får jeg ikke gjort mer enn hvert sjunde år. Og da har jeg to hvert halvår. Ja. Så hvis det kan gi noe peke. Ja, nei, vi skjønner. Du har jo et stort ansvarsområde da. Ja, det har jeg. Ja. Det har jeg. Men i din hverdag, da forholder du deg mest til, er det prester? Det er et godt spørsmål. Jeg forholder meg til prester, men også til kirkelivet. Altså nå har det jo handlet om hvordan skal vi få gjort gode og verdige gravferder. Ja. Da handler det jo om alle våre tilsatte, for eksempel. Det har vært et viktig spørsmål, og ikke minst å åpne og lukke kirkerommene. Men så møter jeg jo også kollegaene mine, bispemøte, og vi prøver å komme med gode uttalelser og råd og veiledning. Så jeg er med i ulike sånne kolleger, kan du si. Ja. Men spurte meg om hva? Ja, men, ja. Men din vei til en sånn plass og posisjon i kirken, ja, du har jo ikke alltid vært biskop. Hva gjorde du før? Jeg har alltid vært biskop. Ja, jeg kan jo bare si at jeg har liksom ikke vært født med en biskop i magen, så egentlig så er jeg både stolt og takknemlig for at jeg er biskop. Ja. Men før da så har jeg, som alle andre biskoper, vært prest. Ja. Og jeg har vært mest gateprest, faktisk. Gateprest? Og så har jeg også undervist og tatt en doktorgrad, så jeg har vekslet litt. Ja. Mm. Ja. Men hvor var du gateprest? Jeg var mest i Kirkens Bymisjon i Oslo, men jeg hadde også en periode innom i Bergen i 2013. Så var jeg der en periode etter Tor Brekkeflat og før han som er nå. Ja. Så da vandret jeg rundt i Korskirkealmenningen. Ja, der har du gått en del. Det... Ja, mye. Jeg kjenner de enda, ja, de som er der, håper jeg. Hva tenker du at du har med deg fra din tid som gateprest inn i biskopstillingen? Det er jo en stor endring, vil jeg tro, i hverdag. Det er en veldig stor endring, altså. Men jeg kjenner meg forpliktet på alle de jeg har møtt. Og jeg har nok
vært heldig og gjennom gateprestjenesten og fått et blikk på utenforskap, på makt og ikke minst at kristen tro finnes og blant folken kanskje i utgangspunktet tenkte måtte ha mistet det meste. Ja. Så jeg har fått med noen livsfortellinger og noen vennskap og noen navn som preger meg. Ja. Og som jeg er glad for at jeg har blitt kjent med. Mm. Men det at du går fra gateprest til biskop, det er jo et stort steg. Ja, det er det. Men for, det høres kanskje rart ut for noen av de som hører dette her, men det å være kvinne og være biskop er heller ikke så langt tilbake før det var svært usannsynlig. Nei, det er ikke det. Jeg er jo født i det året hvor den første presten ble ordinert. Og når jeg vokste opp, så jeg ingen kvinner som var prester. Jeg møtte den første kvinnen som var presten og gikk i 5. eller 6. klasse på en speiderleir. Husker jeg. Det er ganske... Så du har helt rett. Ja. Så den historien, jeg tror en del i dag tenker at sånn har det alltid vært. Men, ja. Men det har det ikke, altså. Så, og jeg er da en av de som ikke har vært vant med å se kvinnelige prester. Eller se kvinner som var prester. Mm. Men er det lov å spole litt lenger tilbake da, og så spørre, ja. Hvor tid kom egentlig ønsket om å være prest? For da hadde du ikke sett noen kvinnelige prester. Hvor kommer denne tanken fra? Det er et veldig godt spørsmål. Men om jeg ikke hadde sett kvinneprester, så har jeg hatt to foreldre som jobbet som lærere. Ja. Og begge var opptatt av, og vi er fire søstre, kanskje det ligger noe der også, men jeg har liksom alltid tenkt at jeg skulle få meg en utdanning og være noe, og hatt og møtt sterke og frittalende kvinner på en måte. Så jeg følte ikke at jeg brød så mye barriere i meg, men jeg vet at for Sunnhordland så var det ikke så vanlig. Og hadde jeg fortsatt å være i Sunnhordland, så hadde vi ikke vært så mange, i hvert fall ikke for 30 år siden, da jeg ble ordinert. Og Sunnhordland, da snakker vi altså... Ja, da snakker vi om Stord og øyene omkring, ja. Ut forbi Bergen. Ja, for oss vestlendinger er det selvsagt, men det... Ja, ikke sant? Ja. Vi må ha med alle her. Ja. Nei, så hva, men nei, det er et godt spørsmål, men det viktigste for meg, tenker jeg, er at jeg står på skuldrene, både til mor mi og til andre som har banet vei, selv om de ikke ble prester, så sto de framfor forsamlinger og tok ledelse. Og så er jo Rose Marie Køhn, som ble den første biskopen, hun var læreren min når jeg studerte teologi. Mm. Og jeg er på en måte andre generasjon. Altså, ja. jeg virkelig beundret de som var først. For når Rose Marie Køhn ble biskop, ja. Så var hun, hvis jeg ikke tar helt feil, så var hun tredje biskopen i verden som var kvinne. Ja, det kan veldig godt si. Innen den lutherske kirken. Ja, det var ei Hamburg, husker jeg, og så hun. Mm. Ja, så det er, jeg tenker at det er litt viktig å minne meg og andre på dette. Og en ting som jeg får gjøre også, hvis jeg kan si det når jeg er biskop, det er å få bli med litt rundt i verden. Mm. Så nå har jeg vært i to år vel, tre kanskje snart, og jeg har vært i Sør-Afrika, og jeg har vært i Sri Lanka, og jeg merker det at de ser en kvinne som er biskop. Det er, i enkelte miljø så gir det fremleis inntrykk, og det var veldig interessant, så det var mange som kom og ville ta selfie og slikt. Ja, fordi at de synes det er flott, eller fordi at de synes det er feil, eller hva? Jeg merker at de synes det var flott. Ja. Jeg tolker det sånn at, ja.
Og altså i Sri Lanka så var jeg på en reise hvor vi var hindu, muslim og buddhist og kristne. Mm. Og det kom mange bort fra de ulike miljøene. Og liksom, wow, she is a woman, yes. Ja. Ja, så det var det jeg kjente at det var viktig. Og det er viktig å vise seg litt rundt på den måten. Ja, det er det virkelig. Ja. Mm. Derfor hvis jeg snakker med mine barn eller ungdom nå da, så for de vil jo det virke helt utenkelig og synes at det er rart at det finnes kvinnelige ledere i kirken. For de er det en største selvfølge. Men det er altså da bare siden 93, da var køen ble innsatt. Ja, for de var da for 2 år siden at jeg markerte at det var 25 år siden. Ja. Men hva tror du er grunnen til at... Ja, unnskyld. Men hva tenker du er grunnen til at en sånn endring kan skje så raskt? At det går fra en virkelig strid om at det er lov å ha kvinnelige ledere, til at det for det store flertallet er en selvfølge? Ja, noen vil jo si at det ikke gikk raskt. Så det er jo også... Men det skjedde jo, og da er det alltid noen som må være den tøffe som sier ja, som bryter. Altså den biskopen som valgte å ordinere Rosemarie Køhn var en modig mann. Ja. Og så er det jo det som skjer, at vi lever i et demokratisk land med lik rett utdanning for alle. Og når Lånekassen kom, så fikk jo mange av oss også tilgang til universitetene. Mm. Sånn sett så kan du si at kyrkja har også fulgt litt. Lege, for eksempel. Det var ikke vanlig med kvinneleger når jeg vokste opp, og jurister og andre. Men det er klart, i kyrkja så har en jo av og til fortolka Bibelen på den måten at det var 12 apostler, og de var menn, derfor skal det være menn. Ja. Når jeg studerte teologi, så ble jeg også kjent med forskere og bibeltolkere som sa, ja, men hvem var det Jesus valgte når det skulle forkynnes at han var stått opp? Det var jo kvinner. Ja. Og kanskje er det noe her, hvis vi leser evangeliene nå på nytt, kanskje er det noe her vi har gått glipp av. Og det var menn og kvinner som begynte å sette litt spørsmålstegn i forhold til det de var lært opp i, og fant ut at skal vi ta evangeliet på alvor, så er det jo ingenting som er til hinder for at kvinner også skal bli prester. Og dette kom på 50-60-tallet, når det gjaldt kvinneprester. Men hva gjør det med din tanke om Bibelen da? For det er jo ikke vanskelig å finne noen vers i Bibelen som sier at en kvinne ikke skal lede. Hvordan forholder du deg til det? De fleste av oss nå, når vi startet et studium på teologi, skjønner at med en gang vi åpner Bibelen, så begynner vi å tolke. Ja. En ting er at det gamle testamentet er på hebraisk, og det nye testamentet er på gresk. Så på en annen måte, det blir på en måte gjest inn i en verden, tenker jeg. Ja. Og så skjønner jeg at når jeg leser om Jesus og hans liv, så leser jeg om... samfunn i Israel-Palestina i år 30. Og hvis jeg skal tenke at sånn som jeg lever nå var sånn de levde da, så tar jeg ikke Bibelen på alvor. Nei. Jeg synes den kunnskapen jeg fikk igjennom studiet, både om fattigdom og slavehold og innstiftelse av ekteskap og synet på barn, at det var ting her som selvsagt har endret seg oppover i historien. Mm-hmm. Det har
ført meg og jeg tror de fleste som studerer teologi på sporet, og hva er det som er budskapet til oss i dag? Ja. Er det dette som var motivasjonen din til å skrive boken Evas døtre? Ja, jeg ble faktisk oppringt av samlaget. For en ting er at jeg er kvinne, men jeg er også av de prestene som skriver nynorsk. Ja. Så, og så underviste jeg litt i Nytestamentet når jeg var ferdig med mitt eget studium. Så jeg ble faktisk oppringt, og det er jo fantastisk, om jeg kunne tenke meg å skrive en bok i Bibelen. Og det var jo en gavepakke. Og da satte jeg meg ned og bare begynne å bla og møtte på navnet jeg aldri hadde hørt om, faktisk. Abishag og Abigail og Deborah. Så etter hvert som jeg skrev om disse kvinnene og fant de i Bibelen, så kom det også opp en veldig det ble veldig tydelig for meg at denne boka er det utrolig viktig å skrive. Ja. Fordi det er mange av oss som kan ha opplevd å bli satt i bås, eller du er sånn, og du er sånn. Og når det gjelder hvordan kvinner har formidlet, så har de enten vært helt oppe i himmelen, eller så var de i hore eller prostituert. Og det å få fram dette mangfoldige galleriet, det synes jeg var utrolig kjekt å få skrive fram. Ja, for det du gjør... til noe. Da som jeg skrev, da står. Ja. Jeg har jo lest boken for noen uker siden, ja, sammen med min, ja, kone. Jeg satt, det må jeg få lov å si, det er litt reklame her da. Dette er en, ja, bok jeg virkelig anbefaler folk å lese. Det var litt befriende at du våget å gå inn i, for en del av historiene om kvinnene er jo i Bibelen er ganske triste. De er veldig triste. Og du våget å bare gå rett inn i de. Oh. Jeg gjorde det. Jeg har også fått litt, om ikke hjelp, så har jeg også jeg har hatt litt sånn kunnskap etter hvert. At kanskje er det viktig også å minnes disse kvinnene som har hatt det elendigt og vondt. Mm. For hvis ikke, så snakker vi jo ikke sant om livet. Og jeg vet at Tamar, som ble voldtatt, har ført til at i Sør-Afrika så har de noe som heter Tamar. Det er Tamar-kampanje, ja, som er Tamar finnes, og det skal aldri skje igjen. Og det, ja, synes jeg er en veldig sånn god og viktig måte å forholde seg til bibeltekster. At vi ikke... late som det ikke står der, men vi kan late, vi kan jobbe med at det ikke skjer igjen. Ja. Hvis det gir mening. Det gir mening. For meg så ble det jo veldig meningsfullt å ikke bare ha disse skjønne historiene, men mer de sanne historiene. Ja, for når du leser boken din, i alle fall når jeg leser din bok, ja, så kjenner jo jeg at tanken om å gå tilbake i tid, som om, ja, det fantes et samfunn og et menneskesyn som var veldig mye bedre på bibelsk tid. Den blir bare helt absurd. Ja. I hvert fall for barn og kvinner og slaver, så snakker vi om et samfunn som, ja, og hvor dødeligheten jo er veldig stor, men også hvor en var eiendom. Ja. Ja. Men, unnskyld, ble du sint når du skrev boken? Nei, det er et godt spørsmål. Nei, jeg tror ikke. Nei, jeg ble ikke sint. Jeg ble nok da motsatte. Så jeg var veldig drevet av gleden ved mangfoldet, på en, ja, måte. Så jeg har nok mer blitt sint i det virkelige livet. Når jeg har hørt forkynnelse
eller at kvinner har blitt fremstilt på en måte som jeg får lyst til å reise meg opp i kirkebenken og si stopp. Ja, for når jeg leste kapittelet om kvinnen ved brønnen, da følte jeg du reiste deg litt opp og sa, dette, sånn skal ikke hun bli fremstilt lenger. Ja. Nei, så det sinne, kan du si, en sånn type heilag vrede, det ligger nok. Jeg har lyst til å gjøre kvinnene rett. Ja. Og som du ser når du leser, at det kan stå om, det står om Maria, søster til Martha, som satt og lyttet ved Jesu føtte. Det er mange av oss. Det er en fantastisk framstilling. Men det som er spennende er jo at vi møter henne igjen. Og hvordan er hun da? Ja. Og da roper hun og framsier trosbekjennelsen i Johannes evangeliet. Jeg kunne også kanskje snakket om Miriam, som jeg husker godt fra søndagsskolen. Jeg tegnet når hun fant bror sin i sivkurven, Moses. Ja. Miriam i det gamle testamentet. Mm-hmm. Og veldig spennende å bli kjent med. Men hun leder også uttoget gjennom Egypt og til det lovet landet. Så står det at hun gikk fremst med trommer og dans. Ja. Og så står det på slutten at Miriam og Aaron ble sjalu på Moses og syntes at han ble sett mye mer enn da de gjorde. Mm. Og da ble hun straffet med en hudsykdom, så huden ble hvit som snø. Mm. Bare nevne dette for å vise dere som hører at ofte sitter vi bare med en sånn brokke av et liv. Og det er spennende å bli kjent med hele livet til folk. Ja. I hvert fall at ingen er nødvendigvis det du ser første gang du møtte dem. Eller ingen er bare snill. Den kan også være litt sint innimellom. Ja, for du får jo frem i boken at det er jo ikke kvinner som, kan si, ikke, som er svake. Det er jo mange solide. Nei, det er mange mannlekraftige. Ja. Og som tar grepet av sin, i sin situasjon. Ja, det er det. Hun dommeren, for eksempel, som Debra, som satt under palmen, som folk i landsbyen gikk og søkte råd hos. Synes det er veldig vakkert. Ja. Vakkert kvinnebildet. Ja. Mm. Men det som gjorde en av årsakene til at vi sendte en forespørsel til å få snakke med deg, det er jo at i møte med Skeiv Kristen Nettverk, så hender det at vi får kommentarer som handler om at nå har ting gått for langt, så vi må, og det er derfor skeive får rettigheter, for først har kvinner fått for mye rettigheter, og så har skeive fått for mye rettigheter. Er dette argumentasjonen du hører av og til? Ja, det har jeg ofte hørt, og da, jeg tenker da jeg er på villspor. For det, når du har sagt ja til da, så sier du ja til da, og hva blir det neste? Da blir det forferdelige ting. Sier, det er liksom en sånn domino. Jeg kommer ikke på alle ordene nå, men jeg er veldig, veldig kjent med den måten å bli møtt på. Mm. Og jeg må på en måte snu det om. Jeg ser ikke noe sånn fruktbar. Det er ikke sånn jeg hverken tenker om mitt liv eller mine skjeve venners liv. Det roper for å bli anerkjent og sett og få lov til å elske den en er glad i. Det er for dyrebart og for sårbart. Jeg synes vi skal slippe å gå inn i en sånn type argumentasjon. Mm. Blir du av og til redd for at kvinners rettigheter skal svekkes igjen innenfor kirke og menighetsliv? Ja, kanskje ikke redd, men dette er et stort felt å snakke om. For kvinners rettigheter er en ting. Da vi ser nå er jo at kvinner også kan være så mangt. Altså, noen liker å ha kort år, og noen
Noen mer brautete, andre stille, og jeg tenker både for gutter og jenter og kvinner og menn, så er noe litt redd for at det er en type som liksom er den kule typen. At rammene blir for små. Ja, rammene blir for små. Jeg ser liksom klassebilder og konfirmantbilder, så er det... Det har ikke skjedd så mye siden jeg var konfirmant, synes jeg, alltid. Så det er noe jeg tenker mye på. Det å være stolt over sånn som en ser ut, og de valgene en tar sånn i klær. Og, ja. Ja, men nå tok jeg kanskje og svarte på noe annet enn nei, du spurte. Nei, men for meg henger dette litt i hop. Det er det det gjør. Ja. Det henger sammen. Sånn som du sier, opplever at det handler jo helt tatt om respekt for våre medmennesker. Ja, det gjør det. Og jeg reiser jo mye ut. En del av å være biskop er jo nettopp å dra ut, som jeg sa, til menigheter. Og da prioriterer jeg også å snakke med konfirmanter og de som vekser opp. Og jeg hører jo om både en god del press, og en god del som sliter med å si at jeg holder sånn som jeg er. Ja. Ja. Mm. Det tenker jeg for meg, hvis vi snakker om kvinners rettigheter, så det å liksom være nøgd og med den en er, og det og vil orke å være i livet som den en er. Ja. Det er viktig, tenker jeg, for oss i kyrkja, å si noe om. Og med det så er vi kommet til veis ende i denne praten. Det er jo en god oppmuntring da, å være fornøyd og trives med den en er. Ja, ha litt raushet der, men da trenger en også å vite at det er en Gud som sier det til deg. Ja. Jeg ser deg og er glad i deg. Ja. Mm. Biskop Kari Veiteberg, tusen takk for at du tok tid til Skeivt kristent nettverk.